Sats 9 nå til 8, var det det? Ja, og det kan være riktig det. Pilene, de snur dem. Nå det lett imot I bakken. Kom igjen, Anders. Trenger en opptur. 221. Plasser fra rennene I Finland. Ja, da, ser bra ut det. Ja, han har funnet tilbake til formen her I gåbakken sin, Anders Fannemel. Og han setter et fint nedslag, holder det ut. Og trenerne fornøyd. Hvor langt dette på Fannemel som har 136 og 129? For han 139 og en halv meter. Ja, god skihopping av Anders Fannemel, absolutt. Han nok litt I overkant ivrig I forhold til det han var på treningshoppet sine. Kunne nok hoppet enda lenger her. Husker han skia nøre litt grann før det møter han. Men for all del, dette veldig mye bedre enn det vi har sett han tidligere den sesongen her, og det her vi vil ha Anders Fannemel hver gang. Ja, da føler jeg meg ganske trygg på at vi får...